President, dagens etterlatteytelser har i hovedsak stått uendret siden 1960-tallet. Lovforslagene innebærer en stor omlegging sammenlignet med dagens regler. Et av forslagene er å erstatte dagens varige etterlattepensjon med en tidsbegrenset omstillingsytelse. Jeg har merket meg at mindretallet i komiteen mener at rettighetene til etterlatte under 67 år bør videreføres som i dag, begrunnet med at det fortsatt er et stykke til full likestilling mellom kvinner og menn i arbeidslivet. Det pekes også på at dagens arbeidsmarked er svært krevende for de mange som har en svak tilknytning til arbeidslivet, som kanskje bare har delvis arbeidsevne eller lavere formell fagutdanning. Jeg er enig i at dette er reelle utfordringer, men det er utfordringer som gjelder generelt i arbeidslivet og ikke spesielt for etterlatte. Det er få som blir etterlatt i yrkesaktiv alder, og de aller fleste forsørger seg med egen arbeidsinntekt allerede før dødsfallet. Dette er en sentral forutsetning for hele reformen. President, det er klart at alle som blir etterlatt står i en utfordrende situasjon. Men for de fleste er ikke utfordringen først og fremst knyttet til å skaffe seg en arbeidsinntekt. Fremtidige etterlatte som har svak tilknytning til arbeidslivet vil med de foreslåtte endringene kunne motta omstillingsstønad inntil 5 år. Dette vil normalt gi den enkelte tilstrekkelig tid til å omstille seg til å bli selvforsørget. Personer som har nedsatt arbeidsevne på grunn av helserelaterte årsaker kan ha rett til helserelaterte trygdeytelser. Blant etterlatte i de eldste aldersgruppene er det fortsatt en del som har svak tilknytning til arbeidslivet. Hensynet til denne gruppen er ivaretatt gjennom overgangsreglene. Regjeringens forslag til overgangsregler innebærer at personer som kan være så unge som 51 år i dag, kan fortsette å motta en etterlatteytelse frem til pensjonsalder. Overgangsreglene omfatter også personer som enda ikke har blitt etterlatt dersom de har fylt 60 år når nye regler trer i kraft og har svak tilknytning til arbeidslivet. Jeg vil også gjerne knytte noen kommentarer til forslaget om at det ikke innføres særfordeler for etterlatte i ny alderspensjon. Komiteens medlemmer fra Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti ser forslaget som et historisk brudd med vår tradisjon for utbetaling av målrettede velferdsytelser som skal medvirke til mer jevnbyrdige forhold mellom folk. Da dagens regelverk ble gitt på 1960-tallet, var det fortsatt svært vanlig at gifte kvinner ble forsørget av sine ektemenn. På denne tiden var minstenivået på folketrygdens alderspensjon langt lavere enn i dag, og for at gifte kvinner som ikke hadde opparbeidet seg egne pensjonsrettigheter ikke skulle få en urimelig lav alderspensjon, ble det gitt regler som ga enken rett til alderspensjon som delvis var beregnet med avdødes opptjening. De fleste som blir alderspensjonister i dag har hatt arbeidsinntekt og opparbeidet seg egne pensjonsrettigheter. Fremfor å sikre et rimelig minstenivå for etterlatte, innebærer dagens regler at personer med normal til høy egen arbeidsinntekt får varig høyere alderspensjon. Langvarig ekteskap er ikke lenger den dominerende samlivsformen i Norge, og stadig flere lever i enpersonshusholdninger. Det er dermed ikke grunnlag for å videreføre ordninger som gir varig høyere ytelse på grunnlag av samlivsstatus. Dette er også den viktigste begrunnelsen for at regjeringen foreslår at det ikke lenger skal gis gjenlevendetillegg til uføretrygd. Jeg vil minne om at forslagene som gjelder uføre og alderspensjonister kun skal få virkning for nye tilfeller. Etterlatte uføre som allerede har fått innvilget tillegg til uføretrygd skal få beholde særfordelene, men vil ikke få årlige oppreguleringer av tilleggene når reformen trer i kraft. Alderspensjonister som har opptjening etter gamle regler som gjelder fullt ut for de som er født før 1954 og delvis for de som er født 1954-1962, beholder reglene som kan gi varig høyere alderspensjon som etterlatt. For å redusere forskjellen mellom disse årskullene og de årskullene som er fullt ut omfattet av ny alderspensjon, foreslås det at den delen av alderspensjonen som ikke skyldes egen opptjening, ikke gis årlig oppregulering. Jeg er glad for, president, at en samlet komité er enig med regjeringen i at etterlatte barn må være en prioritert gruppe. Lovforslaget som behandles i dag innebærer en forenkling og betydelig styrking av folketrygdens ytelser til etterlatte barn. Forslaget vil også styrke økonomien til gjenlevende som har omsorg for barn under 20 år. President, selv om det ikke står en samlet komité bak forslagene som behandles i dag, er jeg glad for at flertallet i komiteen støtter regjeringens forslag. De foreslåtte endringene er viktige og riktige, og vil bidra til å styrke prinsippene i pensjonsreformen for øvrig.
Det åpnes opp for replikkordskifte. Første replikant er Lise Kristoffersen, deretter Erlend Wiborg. Kristoffersen. President, regjeringspartiene argumenterer i denne saken med at etterlattepensjon er en fattigdomsfelle, særlig for kvinner. Etterlattepensjon motvirker arbeidslinja ved at kvinner oppmuntres til å la seg forsørge av sine menn og avdøde menn i stedet for å forsørge seg selv. Tror virkelig statsråden på at kvinner av i dag tenker på den måten? Og hvilket belegg har statsråden i så fall for at det faktisk er tilfelle og ikke bare en formodning? Takk. Statsråd Asheim. President, jeg tror ingen av oss, heldigvis vil jeg si, planlegger for eksempel at ektefellen sin skal dø. Derfor så tror jeg ikke at det nødvendigvis er motivasjonen der. Men det som er utfordringen er at hvis man da blir etterlatt og har lav tilknytning til arbeidslivet, så vil man være helt avhengig av partneren for å klare seg selv. Og det relevante spørsmålet å stille er jo at det er klart, hvis man er så uheldig å oppleve at partneren dør, ja, da får man da en etterlatteytelse. Men hva hvis han bare går fra da? Eller hva hvis du bare er enslig hele livet? Det vi har nå, og det som vi gjør også gjennom pensjonsreformen, det er å sikre gode pensjonsordninger, en garantipensjon som er langt høyere enn denne ordningen blir innført, men så gir vi også en omstillingsstønad på 5 år for de som mister ektefellen sin for å komme i lønnet arbeid. Og som jeg sa til slutt, denne gjelder altså helt tilbake til de som er 51 år i dag, så det er god tid til å omstille seg og til å sørge for at nettopp den arbeidslinjen vi er for i fellesskap står seg. Kristoffersen. Ja, for svaret, president. Jeg har et spørsmål i oppfølging til det statsråden tydeligvis er bekymret for. Veldig bekymret for kvinner som har lav tilknytning til arbeidslivet og hvordan det skal gå med dem når de ender opp som etterlatte. Vi skal behandle budsjettet vårt i neste uke. Der har Arbeiderpartiet et forslag om statlig bidrag til å fremme heltidskultur i kommunene. Vi har også opplevd her i salen, når vi har debatter om likestilling, at vi stadig blir nedstemt på et særskilt og aktivt trepartssamarbeid i arbeidslivet for likestilling. Ser statsråden at i hvert fall noen av oss oppfatter at det er litt selvmotsigelser ute og går i måten en argumenterer på her, og hvorfor vil ikke regjeringen støtte en aktiv politikk for likestilling i arbeidslivet? Det vil jo fremme interessene til de kvinnene vi her snakker om. Ja, president, nå skal vi jo selvfølgelig ta budsjettdebatten neste uke, men det er klart at jeg oppfatter at det er et stort engasjement for eksempel i representantens parti Arbeiderpartiet for likestilling i arbeidslivet. Men det er det, jammen meg, i regjeringspartiet nå. Det jeg opplevde her i Fremskrittspartiet også. Forskjellen er at man kanskje har ulik tilnærming til hvordan man oppnår økt likestilling. Denne regjeringen har også gjort flere grep som har gjort at det er lettere for eksempel å få flere hele stillinger i stedet for å få mange deltidsstillinger. Dette er et av grepene innenfor kvinnedominerte yrker. Slik at dette er jo en diskusjon som jeg mener først og fremst handler om hvilke virkemidler vi mener er riktig for et felles mål. Men jeg mener samtidig at når vi diskuterer denne saken, så handler den om å legge om pensjonssystemet vårt for fremtiden, for nye, da i hovedsak kvinner, men det gjelder jo også noen menn. Og at man da har et pensjonssystem som faktisk gjør at hver enkelt er uavhengig av sin partner og kan tjene opp til sin egen pensjon og leve et uavhengig liv. Neste replikant er Erlend Wiborg, deretter Per-Olaf Lundteigen. Wiborg. Jeg regner med at statsråden er glad for Fremskrittspartiets gjennomslag med at vi skal styrke barnepensjonen ytterligere. Men det er ikke noe tvil om at justeringer man foretar, det koster penger. Og som jeg nevnte i mitt innlegg, så har flere av de andre partiene som ønsker å bevare dagens modell, har valgt å ikke legge inn midlene som kreves til det. Spørsmålet til statsråden er, vil det da være mulig, som Senterpartiet legger opp til, blant annet, å videreføre dagens modell, samtidig som de også henger seg på Fremskrittspartiets gjennomslag med å styrke barnepensjonen, uten å bevilge penger til det? Statsråd Asheim. President, la meg begynne med å si at jeg er absolutt glad for det gjennomslaget som Fremskrittspartiet har kjempet for i Stortinget. Det er slik at vi kan snakke mye om arbeidslinjen, ikke minst i arbeids- og sosialkomiteen, men det er litt krevende å forlange det av barn.
Heldigvis, kan man kanskje si. Så til spørsmålet om man er nødt til å budsjettere med dette. Altså, vel, alle vedtak som gjøres som innebærer at man ikke gjør endringer som vil ha en innsparing for eksempel, er jo naturligvis nødt til å finansieres. Nå er jo mange av de grepene vi snakker om nå ting som skal skje i fremover, slik at det er ikke nødvendigvis nødvendig å budsjettere med det i 2021, for dette kommer jo ikke til å ha effekt før om noen år. Men like fullt så er det klart at alle forslag må dekkes inn, enten det er i budsjettet eller på andre måter. Neste replikant er Per Olaf Lundteigen, deretter Karin Andersen. Lundteigen. President, jeg vil takke for statsrådens siste svar. Det er jo en oppfordring til komiteens leder å lese av innstillingen. Det står på side 1 at det kan tidligst settes i verk fra 2023. Mitt spørsmål, president, går til det som statsråden sa, at det er mange som har svak tilknytning til arbeidslivet. Det er et generelt problem, og det er vanskelig for alle. Jeg satte veldig pris på den ærlige inngangen nok en gang, president. Men så kommer problemene. Nå blir det verre for de som blir etterlatte ved at den en bor sammen med dør. Hvis statsråden mener noe med resonemanget, at dette er vanskelig for alle, så blir det jo ekstra vanskelig for de som er etterlatte. Hvorfor skal den da svekke den økonomiske tryggheten ytterligere for de etterlatte som har vanskelig for å komme inn på arbeidsmarkedet gjennom de krevende fordelingskravene som er? Altså, det er bare de mest verdig trengende som får. Statsråd Asheim. Ja, president, det er klart at noe av det som rammer deg når du blir etterlatt er jo naturligvis også et dødsfall. Det er tøft, og det er tøft på en helt annen måte enn for eksempel det å være enslig gjennom hele livet. Men det er jo ikke noe rent økonomisk mer krevende, for eksempel at partneren din dør, enn at partneren din går fra deg. Og det er litt krevende for meg å se at det skal være forskjellsbehandling på det, eller at det skal være vanskeligere å oppleve det, med tanke på at man her kan få inntil 5 år i omstillingsstønad for å omskolere seg, for å kunne komme inn i arbeidslivet, for å få den uavhengigheten selv. Det andre, president, som jeg også sa i mitt innlegg, og som jeg vil minne om, det er at vi har et helt annet pensjonssystem nå enn da dette ble innført med god begrunnelse på 60-tallet. For det første var minsteytelsene langt lavere i pensjonssystemet, for det andre var det langt mer normalt at kvinner ble forsørget av sine ektemenn. Og derfor så mener jeg at nå må vi også tilpasse systemet til den virkeligheten som mennesker lever i Norge. Og jeg forstår veldig godt at det er tøft å miste en partner, men jeg mener ikke at det er noe mer krevende enn hvis partneren for eksempel går fra deg. Neste replikant er Karin Andersen. Andersen? Ja, president. Jeg er vel kanskje en av de få i salen her, siden av Lundteigen, som husker den tida statsråden omtaler. Men poenget er at dette forslagene framstår som helt unødvendig og litt sånn skrivebordspolitikk, for dette gjelder ikke så mange lenger. Og hvis man virkelig er opptatt, punkt 1, av å hjelpe de som kommer i en ekstremt vanskelig situasjon, som ingen har valgt, så hjelper jo ingen insentiver da, liksom. Da er krisen et faktum. Men det andre man kan gjøre for å stimulere og gjøre det mer lønnsomt, og at man tjener opp pensjonspoeng for kvinner, er jo nettopp å lovfeste retten til heltid. Og å lovfeste pensjon fra første krone. Da ville mange færre komme i en slik situasjon. Og det er veldig gode incitamenter, i tillegg til at man kunne gi flere rettigheter til lengre og kvalifiserende oppfølging gjennom NAV. Hvorfor satser ikke statsråden heller på dette? Statsråd Asheim. President, la meg begynne med å si at, for det er klart at, jeg tror vi er enige om at det er noen strukturer der som gjør at mange kvinner fortsatt har for lave stillinger, eller at de har for lav inntekt, sammenlignet med menn. Mitt poeng som jeg har tatt flere ganger nå, men jeg mener det er ganske relevant, det er at hvorfor er det ikke da slik at man mener at det også skal gjelde for kvinner som blir, hvor mannen går fra dem? Jo, det betyr jo nettopp at vi må ha et pensjonssystem og et system i arbeidslivet som gjør at det lønner seg for den enkelte å stå i jobb. Det er da du blir uavhengig, uansett hva som partneren din velger å gjøre. Det er da du får frihet til å få en trygg og skikkelig pensjon basert på det arbeidet du har lagt ned. Og så har vi en langt bedre garantipensjon i bånd. Så tar representanten opp flere tiltak, for eksempel pensjon fra første krone. Tror jeg det er i dag, klokken 10,
at det kommer et forslag fra et partssammensatt utvalg, som har vært riktig nok ledet av Finansdepartementet, men hvor mitt departement også har vært involvert, med forslag til hvordan man i hvert fall kan gjøre justeringer i den retningen. Så det er mange diskusjoner der som vi kommer til å måtte ha fremover, men dette forslaget vi har i dag er jeg glad blir vedtatt, for det handler om å tilpasse pensjonssystemet det systemet vi har i dag.